Når andre var ute på fest, så ble vi sitte nede i kjelleren og liksom studere forskjellige teorier da, om verden. Konspirasjonsteorier og mange andre bare alternative måter å se hvordan verden og mennesker var satt sammen på. For jeg fikk en litt sånn følelse at jeg vet ikke hva som foregår her i verden. Hvorfor er vi her på jorda? Hvorfor drives verden på måter som er skadelige for mennesker? Hvorfor tar vi ikke vare på hverandre? En av disse tre prinsipielle ideene bak buddhismen er at du først får avsmak for hvordan verden drives på, og hvordan du lever livet ditt på. Aldri fornøyd, sant? Du griper etter en ting, og så mister du det, og så griper du etter en ny ting, og så mister du det, ny partner, ny jobb, ny et eller annet, sant? Og det siste prinsippet baserte seg på at verden kommer fra deg, og ikke mot deg. Christian Fredheim, velkommen skal du være. Takk. Jeg har gledet meg til å snakke med deg, fordi jeg var med på yogaweekend denne høsten her på Geilo, og der er du en av yogalærerne. Og du har vært yogalærer i over 13 år, du underviser i retreats, du har kurs, du har workshops, og du har hatt en veldig spennende reise, fordi på denne yogaweekenden så var det ett foredrag, ellers var det kun det jeg kaller fysisk yoga, men jeg vet at det heter noe annet. Og dette foredraget måtte jo jeg på. Fordi det som er litt morsomt da, er at jeg har visst hvem du har vært hele livet. Fordi du har vært lillebroren til en av mine gode venninner på ungdomsskolen. Men jeg ante jo ikke at du var såkalt spirituell. Så da jeg hørte din historie på dette foredraget, så ble jeg veldig fascinert. Jeg synes det var en spennende historie, og jeg hadde lyst til at du skulle dele den med oss. Og jeg synes alltid det er spennende hvorfor folk søker noe annet enn det A4-livet da, hvis vi skal si det litt generelt som, eller generelle yrker da, som andre kanskje velger da. Så kan vi ikke starte der, altså du hadde en bestefar, en litt sånn mystisk bestefar som inspirerte deg da du var liten. Ja, jeg hadde bestefaren min Alf. Han var pappa til mamma, som morfar. Han levde et ganske spesielt liv. Han var alt fra å være businessmann i India til å, som mamma vokste opp i India fra hun var 0 til 6, og til å videre skrive bøker om UFOer og veldig mye forskjellig da. Var en spenstig type. Men han endte opp i India med en guru, hvor han ga bort det meste han eide til denne guruen, og ble veldig hengiven i sin spirituelle praksis, og jeg fikk ikke se han og oppleve han på den tiden, men da han bodde etter hvert i Danmark, og etter hvert kom tilbake til Norge i slutten av livet sitt, så hadde han mye å fortelle da, og mye ting han gjorde gjennom hverdagen som var litt annerledes enn det resten av liksom, familien holdt på med da. Enten det var pust eller meditasjon eller andre ting. Og fortalte meg ofte historier da, om seg selv og om livet sitt, og også eventyr, så han hadde en sånn jeg merket at han hadde et sinn som var mer fascinert og mystisk enn kanskje mange andre, og det fascinerte meg. Ja, og fortell litt hva slags familie du var oppvokst i, altså var det åpenhet for slike tanker, eller synes de det var litt rart? Det var definitivt åpenhet for det, men det var jo også, det ble kanskje litt mye for mamma sin del, med morfar som var slik, som var ganske annerledes på hennes tid når hun vokste opp. Og så, men mamma og pappa var alltid åpne for å høre meg, og for å høre sider av livet på. De syntes det var fascinerende måten jeg tenkte på fra tidlig alder. Så de har alltid vært åpne, men kanskje miljøet i seg selv da jeg vokste opp var ganske lukket rundt spiritualitet, eller det var ganske ensrettet på mange måter. Ja, fortell litt hvordan du opplevde det, fordi at vi er jo faktisk oppvokst i samme miljø. Vi bodde ganske i nærheten av hverandre, og det var ikke mange i Holmenkollen som kanskje gikk den spirituelle veien da. Var det sånn at du forsøkte å passe inn og gjøre det vennene dine gjorde? Ja, til å begynne med, men det var ikke så lett, for jeg ble mobbet på skolen. Så jeg prøvde å passe inn. Jeg hadde liksom en vennekrets, og så prøvde jeg å passe inn med de populære, men det var liksom ikke tilgang inn der da, så godt.
Men så fikk jeg også da etter hvert andre venner som var mer alternativt tenkende, altså mennesker som var interessert i mer musikk og mer kunst og mer fritenking og var nysgjerrige. Så jeg føler egentlig at jeg ble litt sånn dyttet inn i noe som passet mer for meg. Jeg passet kanskje ikke helt inn i den liksom mest populære kretsen, selv om jeg av og til ville prøve å være der. Så i ettertid så ser jeg på det som veldig heldig at jeg på en måte har blitt skjøvet i en retning som passet mer for meg da. Så jeg fikk etter hvert noen få, skal jeg kalle det juveler av mennesker i omgangskretsen min som også var ganske like som meg i tankemåten. Ja, og hvordan var denne tankemåten? Altså, var det at du begynte å stille spørsmål med, er det slik vi skal leve? Ja, det var det som var spørsmålet, egentlig. Vi vokste jo opp veldig privilegert. Store hus og masse ting, og så opplevde jeg jo også andre steder i verden og i Norge hvor folk hadde mindre. Det var mer fattigdom, og det var vanskeligere. Så jeg skjønte aldri helt den skjevfordelingen av verdi. Og lurte på hvorfor ikke vi kunne ha Da jeg var yngre, så lurte jeg på hvorfor ikke vi kunne ha mennesker boende hos oss, fordi vi hadde så stort hus. Så etter hvert så begynte jeg å stille mer spørsmål om hvordan drives verden, hva er det som egentlig driver verden, og det kom inn i forskjellige teorier rundt det da, både liksom hvordan bedrifter styrer verden, penger styrer verden, mer enn kanskje etikk og moral og etiske retningslinjer, som vi kanskje snakker om, sant? Det er mange som snakker pent om ting, men så er det ofte pengene som styrer skuta. Så jeg ble interessert i å lure på hvorfor det. Hva er det som skjer oppi sinnet til mennesker som får det til å snakke om at de vil en ting, hjertet vil en ting, men så er det en annen del av dem som vil noe annet. Altså det hang ikke på greip da, for meg og et par andre venner, så vi ble sittende nede når andre var ute på fest, så ble vi sittende nede i kjelleren og liksom studere forskjellige teorier da, om verden. Konspirasjonsteorier og mange andre bare alternative måter å se hvordan verden og mennesket var satt sammen på. Ja. Og allikevel så begynte du å studere økonomi, og begynte som lærling som snekker, gjorde du ikke? Ja. Ja. Så jeg var på en måte vokst opp der jeg var vokst opp, og det var mange venner også som var drevet inn i den tradisjonelle gå økonomi, administrasjon på BI-type greier. Jeg gjorde det samme, fordi jeg fant ikke ut egentlig hva jeg ville gjøre. Så jeg begynte med det, men etter at jeg hadde gått på BI en liten stund, så skjønte jeg at dette her funker ikke for meg. Det var mye snakk om markedsføring og lære folk å ville ha ting de ikke trenger. Og da skjønte jeg at det er ikke akkurat i en verden som overkonsumerer, så er ikke det jeg har lyst til å lære andre mennesker. Så da slutta jeg på BI før jeg var ferdig, og så flytta jeg til Thailand i et halvt år, og begynte å jobbe på sånn barnehjem. Og i et buddhistisk tempel så bodde jeg der for å lære munker engelsk i 3 måneder. Og litt sånn forskjellige ting da, før jeg skulle komme hjem og begynte som tømrerlærling, som du sa. Og hva var det som endret alt for deg? Fordi at i dag så vet jeg at du elsker jobben din, du blomstrer i livet da, du er lykkelig, stod det på en webside hvor jeg leste litt om det, jeg er lykkelig, altså fornøyd med livet som det er, jeg har funnet min greie da. Hva var det som gjorde at du fant det? Ja, det var en stor eksistensiell krise. Det er som regel det. Det høres kanskje litt trist ut, men jeg hadde et kjærlighetsbrudd, eller min første store kjærlighet da, i livet, som jeg ble helt oppslukt i, og på en måte mistet meg selv litt inn i den relasjonen. Og så ble det slutt. Jeg følte på meg at jeg kan ikke holde på sånn som jeg lever nå. Jeg visste ikke helt hvorfor, men jeg følte bare at jeg trengte å finne ut av ting. Så jeg trakk meg ut av relasjonen jeg var borte fra vennene mine en god stund også, for å finne meg selv da, basically. For jeg fikk en litt sånn følelse at jeg vet ikke hva som foregår her i verden. Hvorfor er vi her på jorda? Hvorfor drives verden på måter som er skadelige for mennesker? Hvorfor tar vi ikke vare på hverandre? Så det var ting jeg trengte å ta bare å kjenne på. Og det etter at jeg hadde kjent på det i et par uker, ligget på sofaen og sett i taket, så fikk jeg anbefalt av eksen min faktisk å dra på yoga.
og sjekke ut det. Som et tips da, til meg, som var litt fastlåst i bare å ta avstand. Litt apatisk. Så jeg gikk ned på et yogastudio, hvor de da begynte å snakke om, læreren som var der, begynte å snakke om hvordan å forholde seg til livet. Et klasse som het De prinsipielle lærdommene av buddhismen. Og det handlet mye om hvordan å forholde seg til livet, hvordan å se livet og navigere gjennom livet som menneske på en måte som er gunstig for deg selv og for omgivelsene. Så jeg trodde jeg skulle gå til et sted hvor jeg skulle puste og strekke og tøye og bøye, men det var mer en filosofiundervisning til å begynne med. Da. Og det traff rett hjem. Så Altså var det sånn at det plutselig, altså ting ga mening? Ja. Ting ga mening veldig fort. Lærdommen baserte seg hovedsakelig på at traff meg veldig, fordi en av disse 3 prinsipielle ideene bak buddhismen er at som får deg til å begynne å vokse inn i en vei av frihet, da, er i hvert fall ideen, er at du først får avsmak for hvordan verden drives på, og hvordan du lever livet ditt på. Litt sånn i hamsterhjulet, etter neste ting, aldri fornøyd, sant? Du griper etter en ting, og så mister du det, og så griper du etter en ny ting, og så mister du det, ny partner, ny jobb, ny et eller annet, sant? Så blir du lei av den syklusen, og du får en litt sånn puff. Og så følte jeg det traff veldig, for det var det jeg følte at jeg fikk. Og så var det andre er å kultivere et ønske om å skape så mye frihet, kjærlighet og glede for alle, inkludert deg selv, men også de rundt deg, da. Og det siste prinsippet baserte seg på verdenssyn, å se at verden kommer fra deg og ikke mot deg. Så du skaper din egen virkelighet, og så er det å teste dette da inn i praksis. Så fikk jeg beskjed av læreren min, ikke tro på det jeg sier, men test det. Begynn å plante frø. Hver reaksjon du gjør i livet ditt, planter et frø i sinnet ditt. Så bevisstheten din er som et stort felt, hvor du kan plante frø. En stor åker. Og hver gang du reagerer med kjærlighet, omsorg, vennlighet for omgivelsene, så planter du frø for å oppleve lignende ting i karma, basically, sant? Så sa han, test ut det, og gjør det med forskjellige teknikker, da, om hvordan du gjør det, i 6 uker, 3 måneder, og så se om det hjelper for deg. Og det gjorde det. Så begynte jeg å kjenne meg veldig lykkelig, bare. Egentlig litt sånn tent på følelsen av å ta vare på omgivelsene, ta vare på meg selv. Kan du gi noen eksempler på hvordan du så at dette virket i livet ditt? Ja, altså, jeg begynte å spille musikk på gata for uteliggere, for å tjene inn penger for dem. Det var veldig morsomt. Jeg tok meg selv ut av komfortsonen fullstendig. Og etter å ha gjort en god gjerning, så var det som jeg kunne gå hjem og kjenne dette her inni hjertet mitt, kjente jeg dette her er riktig. Dette føles godt. Og det hadde ikke noe med hva jeg skulle få ut av det, det var bare sånn, det var det jeg fikk ut av det. Det var den gode opplevelsen av å gjøre noe nytt, da, av å gjøre en ny, givende gjerning. Det andre var å se for seg at man kunne bruke pusten som et verktøy, og se for seg at du kunne ta bort ubehag fra mennesker på innpustet, og gi de velvære på utpustet. På hvert pust gjennom dagen. Så med meditasjon, så du gikk bare og tenkte på det. Så du begynner å bygge nervebanen i hjernen på en måte hvor du empati, kjærlighet. Empati, ta bort ubehag, utpust kjærlighet. For meg så funket det veldig bra. Jeg sier ikke at det funker for alle, men for meg så funket det veldig bra. Og det gjorde at jeg begynte å kjenne meg tiltrukket av å ta vare på ubehag. Og det var en læringskurve for meg, for jeg gikk jo litt i den ekstreme linjen av å glemme meg selv, og ta veldig mye hånd om andre. Og det føltes veldig godt, men det var også det var ikke balanse der. For jeg trenger også like mye kjærlighet, sant? Jeg trenger også det omsorgen og det behaget og det empatien og kjærligheten. Men det var en læringskurve, men til å begynne med så var det bare en euforisk opplevelse å gå og tenke kun på andres velvære hele tiden. Wow. Og så agere på det, ikke sant? Du er i kassa på Rema 1000, og så står du spør bare en person, kan jeg hjelpe deg å bære posen til bilen din, hvis det er en gammel dame som ser ut som hun har et problem med det da. Veldig enkelt ting, men det føles så godt.
Det føles ut som du deltar i menneskeheten, du bidrar til menneskeheten direkte. Ikke via en like på en post, liksom, men i direkte kontakt da, med mennesker. Eksponere seg selv med vennlighet for andre. Og den feedbacken du får automatisk når du er vennlig som regel, er jo at folk reagerer veldig positivt på det. Så du begynner å skape et felt rundt deg også, av at mennesker setter pris på å være rundt deg. Så det blir koselig på innsiden og koselig på utsiden. Praktiserer du det fremdeles? Er det nå blitt integrert som en del av deg? Ja. Det er det beste jeg liker å gjøre, er å gå. Ikke det at jeg løper rundt hele dagen for å hjelpe, altså nå har jeg andre ting jeg holder på med også, for å hjelpe folk å bære bæreposen i bilen. Det er ikke det jeg gjør mest av, men den indre intensjonen, det for meg er den største juvelen jeg har i livet mitt, er den å kjenne velvære som blomstrer, bare ved å fokusere på det. Ønske vel til meg, ønske vel til deg, ønske vel til verden. Men så må også handlingene mine gå hånd i hånd med intensjonen. For jeg kan ikke bare gå og ønske det, og så gå og gjøre noe annet, sant? Så, ja. Jeg blir litt nysgjerrig fordi at du har vært inne i den buddhistiske filosofien og tradisjonen, og jeg vet litt om det, men ikke alt for mye, og jeg har vært mer i den spirituelle retningen, og det å forklare hva det ene er og det andre er, det er ikke så lett, men allikevel så sa du at det du lærte da var at buddhismen snakker om, eller i hvert fall den retningen du var i, at vi skaper vår egen virkelighet, og det sier jo også spiritualiteten, når vi snakker om de universelle lovene for eksempel, og loven om tiltrekning, og at as above, so below, at vi har hele universet inni oss, at det jeg har inni meg, det er også på utsiden. Er det en korrelasjon her? Altså snakker vi om det samme? Ja, jeg tror det. Jeg føler at alle disse forskjellige retningslinjene, essensen av det, av spiritualitet eller religion eller psykologi, essensen er et formål om kjærlighet og velvære, og en følelse av helhet, en følelse av å være fullstendig hjemme med alt sammen som er her, og det er som du sier, på innsiden så utsiden, og det samme sier jo også denne buddhistiske filosofien, at det er jo ikke noe grense hvor det du kaller for deg egentlig stopper, bortsett fra inni hodet ditt, så kan du lage en grense for hvor det du kaller deg stopper. Men hvis en mor får et barn, da, så er jo plutselig den lille delen av kroppen og hele henne som løper der ute, det er også en del av det hun kaller for seg, selv om det er to forskjellige navn på de to kroppene. Det er jo fremdeles én, sant? Så det er det samme også i sin essens, da, så er det samme også at alt det rundt oss, og alle rundt oss, kan man egentlig kaste det begrepet meg rundt. Så hvis jeg skal behandle meg selv pent fra buddhismens perspektiv, da, så er det at det inkluderer alle andre. Hvis jeg skal ta vare på meg selv og gi meg selv kjærlighet, så inkluderer det alle andre. Men det betyr ikke at man skal gå på bekostning av sitt eget velvære. Det er en kontinuerlig søken etter balanse, da. Av og til trenger denne kroppen omsorg, oppmerksomhet. Av og til trenger den andre oppmerksomhet, eller sant? Ja, fordi at jeg tror i hvert fall veldig mange kvinner har kanskje, og selvfølgelig menn også, men den der snille piken har kanskje nettopp gått på bekostning av seg selv ofte ved at vi skal være så snille mot alle andre, men det er kanskje en sånn misoppfatning, altså det er kanskje ikke det du snakker om, det at vi, ikke sant, setter alle andre først, og vi skal være så snille, og vi skal være så pliktoppfyllende, og gjøre hva alle andre sier vi skal gjøre, men det kommer kanskje mer fra ego, for jeg intervjuet en kvinne som nettopp hadde blitt oppdratt med at nå må du passe på alle andre, og nå må du være snill pike, og etter hvert så utviklet hun et selvhat, fordi hun trodde at ikke da hun var viktig som barn. Men det blir vel da en misoppfatning. Ja, sant. Hvis du snakker om at du skal være snill mot alle vesener, så er vel dette her også en del av alle vesener. Så man er likestilt, men det er ofte at da, hvis det er en skjev, noen har en skjev fordeling av oppmerksomhet i seg selv, at de har lært da, for eksempel, sånn som venninnen din, eller at hun intervjuet, at du skal bare ta hånd om de der ute, og så glemmer du deg selv.
Men hvis ikke koppen din full, så har du ikke så mye å dele fra den, sant? Nei. Men hvis noen andre som bare fyller på sin egen kopp, da, som sier at ok, jeg tar mer enn deg, jeg tar mer enn deg, jeg skal ha mest hele tiden, de har kanskje måten å finne sin balanse er å tømme koppen litt mer da, og gi mer til andre, for å finne litt mer harmoni og balanse i seg selv. Så det å finne den balansen i hvor det blir ikke enten eller. Det skal ikke være at man tjener andre, og så ikke seg selv, men det skal heller ikke bli at man bare tar hånd om seg selv, fordi det er det viktigste, og så naturlig derfra kommer alle andre etterpå. Fordi for min del i hvert fall, hvis jeg bare tar hånd om meg selv, så kan jeg fort bli vant til å kose meg med det. Og det etter hvert isolerer meg litt fra menneskene rundt meg. Det er derfor også jeg føler at hvis jeg gir ut, så får jeg kontakt, og hvis jeg gir inn, så fyller jeg på. Og så når jeg gir ut igjen, får kontakt, så kommer det fra et påfylt sted, men jeg må ha hele den, det må være påfyll i den exchangen der da, utvekslingen. Ja. Så det er vel som Buddha snakket om, det er balanse. Det er mye balanse det er snakk om, ja. Og så er det, ja, så er det også, tror jeg det kommer fra perspektiv da, også. Så hvis man utgjør noe godt for en annen fordi man er redd for å få kjeft fra mamma og pappa, det er liksom der det stammer fra. Hvis jeg ikke er snill pike nå, så er jeg ikke god nok, eller da får jeg ikke den anerkjennelsen jeg egentlig trenger. Så da jobber jeg ræva av meg for å, sorry, men da jobber jeg masse for å få den anerkjennelsen, i stedet for å se at andre menneskers glede er min glede. Og hvis jeg virkelig er sensitiv og kjenner på gleden i et annet menneskes vesen, når de får noe de liker, som et barn som får det de akkurat har ønsket seg til jul, da. Og du bare sitter og studerer som en gammel bestefar, det barnet som nyter det, og så begynner du å bli glad fordi du ser at de har det godt. Så hvis du kjenner at det er velvære i meg, når jeg ser velvære i deg, så kommer den handlingen av å ta vare på andre ut ifra stedet om å egentlig ta vare på seg selv. Hvor godt kan jeg få det? Det er en litt sånn egoistisk greie, sant? Jeg vil føle meg kjempebra, derfor så prøver jeg å få andre også til å føle seg kjempebra, fordi det føles godt. Ikke fordi det er en plikt, og fordi det jeg gjør det ut av frykt for å ikke få tyn fra mamma og pappa da. Jeg skal hoppe litt i det foredraget på Geilo, så snakket du om litt om bedømming, det å altså ikke bedømme andre, som vi gjør så lett, og jeg føler at det skjer litt automatisk i tankene, at det detter ned en tanke som ikke er så veldig hyggelig, enten om meg selv eller om andre. Hvordan er du, eller hva kan du si om det? Altså hvordan kan vi la være å være så kritiske mot hverandre? Ja, jeg tror en fin ingrediens i det kan være først og fremst meditasjon kan være fint, for da bevisstgjør du hva som allerede er på innsiden. Så det er ikke lett å fikse et problem før man er klar over hvordan problemet spiller seg ut, og hvordan mønstrene i dens eget sinn er. Så det å bare sitte i observasjon kan være nyttig, som en base. Og så kan det være interessant å da utforske forskjellige perspektiver. Så la oss si at jeg dømmer noen for å være i trafikken, da. Så kan jeg dømme noen for å tute, eller for å kjøre fort forbi meg, eller sant? Og så kan jeg tenke fort, de er teite. Eller som første sånn, du oppfører deg feil i trafikken, du er teit. Så det er et perspektiv, og det er gyldig. Det er greit å ha det. Og så kan jeg tenke på, ok, kanskje han har dårlig tid fordi mammaen hans er syk. Kanskje, sant? Eller kanskje han er sint fordi han ikke har det så lett. Så jeg kan finne andre perspektiver som er like gyldige. For den første teorien min om at han er teit, det er ikke en ultimat sannhet, det er bare mitt første inntrykk som faller inn. Og hvis jeg lærer å få litt fleksibilitet i perspektiv, så kan jeg også kanskje ha lettere for å være villig til å slippe negative perspektiver, og erstatte de med noen positive. Noe som nærer ting som forståelse og vennlighet og empati, som alle liker å ha disse følelsene. Alle liker å ha de som venner på innsiden, i stedet for kritikk og dømming og forakt. Men kanskje lettere å bli venner med disse sidene, hvis man bare ser at det er verdi i andre perspektiver, og at det perspektivet du først har antatt, ikke nødvendigvis er sant. Men er det sånn at
hvis vi har motstand mot en person eller noen visse mennesker, det noe vi har motstand i oss selv? Det det handler om? Eller det preferanse også av og til? Ja, det igjen også et sånn perspektiv, da, fordi det jo hvis du tror at det at du har motstand til deg selv, så kan det være det. Hvis det at du har motstand til noe der ute, så kan det være det. Litt sånn typisk, jeg bare klarer ikke den personen. Ja. Eller politisk, altså den lederen der, altså grusom, forferdelig, ikke sant? At vi har sterke meninger om andre. Sant? Så hvor det kommer fra, der det jo også mange forskjellige teorier, da. Det som skjer når du har en sånn sterk mening, jo igjen en anerkjennelse kanskje at det i min bevissthet den opplevelsen tar plass. Så noen har en positiv opplevelse av en politisk leder, en annen person har en negativ opplevelse av en politisk leder. De begynner å krangle fordi de mener at den ene har feil og den ene har rett. Men begge har rett i sin bevissthet. Sant? En god film, en film god eller dårlig? Justin Bieber god eller dårlig musikk, liksom? Det kommer an på personen som hører. Så hvis man ser det først, dette min opplevelse, og så kan man selv finne ut av hvordan vil jeg reagere på det. Så om hva som riktig eller galt, og hvor det kommer fra, kanskje ikke så viktig som å se, det behagelig for meg? Det perspektivet. Hvis jeg hater en politisk leder, så føles ikke det så godt ut som for meg. Hvis jeg ser at noen gjør noe vondt mot andre, så vil jeg ikke eller anerkjenne den handlingen som gunstig, men jeg kan også se at å legge til hat på innsiden i meg, legger heller ikke til noe bra. Så empati for meg føles mye deiligere ut, mot ting som jeg opplever som vanskelig, inni meg eller rundt meg, enn å skulle reagere med forakt, eller med dømming eller kritikk da. Ja. Før du kom her, så mediterte jeg litt, satt stille på stolen, og jeg mediterer en del, samtidig som jeg av og til kjenner at den ego-delen av meg lengter etter å få en eller annen opplevelse i denne meditasjonen. Og jeg så også, når jeg gjorde litt research, at du meditasjonslærer og har kurs i meditasjon. Kan du fortelle litt om din opplevelse av meditasjon, og for de som litt nye da, hva man kan forvente seg? Ja, jeg kan fortelle litt om min opplevelse I hvert fall, med meditasjon. Når jeg begynte med det, så var det en krig på innsiden. Det var vondt I kroppen til å begynne med. Det var kaotisk I sinnet, med glimt av tilstedeværelse, fredfullhet, og kanskje glimt av fravær av reaksjon og mer observasjon, som også føltes veldig godt, å bare kunne se I stedet for å reagere. Så det var fint, men I starten var det tungt arbeid for å trene opp konsentrasjonen min. Så det å være villig til å sitte, enten I stol eller på gulvet, eller hvordan du vil sitte med rett rygg, og så konsentrere seg på en ting, og om pusten, det var starten. Og det var en krig I konsentrasjonen til å begynne med, skikkelig tungt. Men etter hvert så stillende sinnet mer inn, og da kan det være gøy også begynne å reflektere I meditasjon, eller få bare en intimitet, en kontakt med seg selv, så følelser for eksempel som kommer opp som virker ved første øyekast til å være ubehagelige, kan ved meditasjon få en til å begynne å se at de fascinerende. Så at man ikke umiddelbart går inn I motstand, men de får lov til å komme og utfolde seg, og til og med bli deilige. Så oppmerksomhet noe som transmuterer, eller for meg da, så gjør det alt jeg observerer til fascinerende og verdifullt og behagelig, til og med smerte. Som så hadde jeg en opplevelse på en sånn meditasjonsretreat hvor knærne mine, jeg følte at de kom til å bli rivet I stykker. Altså det var så vondt å sitte, for du sitter I 10 timer dagen. 10 timer? Ja, I 10 dager. Og så du I meditasjon kontinuerlig, og så det stillhet, så du blir veldig sensitiv.
Og så til slutt så kjente jeg at knærne mine, jeg tenkte at nå kommer de til å revne, eller liksom ødelegges, men så tenkte jeg, ok, de tar sykehusregninga. Jeg sitter, jeg rører ikke en muskel, og så ser jeg hva som skjer. Og når jeg var villig til å på en måte dø til opplevelsen min, så gikk det over til å bli helt sånn champagnebrus i knærne, sånn helt lykksalighet. Det gjorde smerten, eller den hengivelsen til det, gjorde det at det gikk over bort fra motstand til velvære. Så det var veldig fascinerende for meg å se effekten sinnet ditt kan ha hvis det bare er stødig, sterkt, fleksibelt, gjestfritt, åpent, så kan det snu det meste. Har du noen gang hatt noen åndelige eller mystiske opplevelser, apropos din mystiske bestefar? Ja, det har jeg. Jeg har hatt mange mystiske opplevelser, eller ja, åndelige opplevelser, realiseringer da, realisasjoner eller sånn innsikter som har kommet i meg selv. Som noen ting kan jo være fordypning av kjærlighet, i den forstand av at man kanskje ting jeg har holdt i motstand mot meg selv eller mot andre, som jeg ikke engang er klar over i lang tid, da. Plutselig har jeg fått realisert at dette er egentlig for meg, og ikke mot meg. At ting som du kanskje vanligvis har hatt motstand til, plutselig så ser du det i et perspektiv som ser at dette her er egentlig en engelig forkledning. Da. Det er egentlig noen som prøver å hjelpe meg på veien. Til og med de menneskene i livet som har vært liksom mest utfordrende for meg å ha med å gjøre, har jeg kunnet legge meg ned og liksom takke for at jeg har hatt i livet mitt gjennom meditasjon. Men ikke noen sånne spesielle sånn tidligere liv eller noe sånt super sånn spesial ting. Opplevd dype hjørner av sinnet. Hva betyr det? Dype hjørner av sinnet? Skal jeg forklare? Altså ting som kan skje i meditasjon det kan være så abstrakt, så det er vanskelig å liksom bruke ord for å forklare det, men det kan være litt sånn plutselig åpne at jeg fokuserer på et sanseinntrykk i kroppen, og så kommer jeg så i dyp kontakt med det at jeg går inn i et bitte lite sanseinntrykk, og inni der så er det et rom og en verden og et univers. Et helt univers inni et bitte lite sanseinntrykk. Og så går jeg inn i det universet, der er det en verden, og der er det vesener, og der er det... Nei. Så du kan gå inn og inn og inn og inn og dypere, og så blir det plutselig det veldig lille, blir plutselig veldig stort. Og inni der så er det noe veldig lite igjen, som er veldig... Og inni der så ligger det kanskje bare en følelse av sødme, for eksempel. Eller en dyp sødme, eller noe sånt. Føles mystisk og rart, men det er litt sånn lommer inni deg som plutselig kan åpnes opp, da. Jeg har tenkt litt på det, fordi at når jeg ser på en maurtue og ser og tenker hvor busy de er med sin verden, og lage den maurturen og dronningen og den organiseringen de har, og så aner jo ikke de at alt dette her finnes rundt dem, og bare gå tur i skogen og kikke på en måte på et lite område innenfor kanskje 1 meter, så er det så mye liv der. Det er så enormt mye liv bare i den meteren, kvadratmeteren der. Og så kan du gå dypere og dypere, og så blir det mindre og mindre, og der er det masse liv. Ikke sant? Og på kvantenivå er det masse som skjer. Og det er universer i universer i universer. Og jeg tror det bare er så enormt at vi ikke kan fatte det, da. Og det du sier, det beskriver jo akkurat den tanken jeg også har hatt om at det er så mye univers, bare inni den lille følelsen jeg har i dag, jeg er helt sikker på at det er et stort univers. Så det er jo ikke til å fatte, dette livet. Og det gjør det jo også veldig fascinerende, synes jeg, at det blir liksom den hverdagstralten som jeg følte at jeg ville vekk fra når jeg var tømrer, da. Det å komme inn i noe som er sånn, her er det så mye inni en selv, og inni ens eget sinn, sin egen kropp, så er det så mye
fascinasjon, det er så mye liv, det er så mye som skjer her, og så mye å utforske, som også har masse verdi, masse godhet, masse nytelse, masse velvære, som finnes inni oss selv. Vi går og bærer på en sånn portal inn til velvære. Men så er vi så opptatt av å gå rundt, sånn, i hvert fall for min del med kroppen, det er så mye snadder her inne, hvis man bare er villig til å lytte da. Og fortell litt mer om det, for jeg tror mange kan lure på hva du mener med at det er masse velvære her, for jeg tror det er veldig mange som tenker, nei, kroppen er vond og au, au, au. Ja. Så jo mer sensitiv du blir, hvis du tar et langt dypt pust da, la oss si man tar et, så er det deler av det pustet som gir deg en følelse av velvære. Det er en del av innpustet eller en del av utpustet som gir deg enten kriblinger eller små fornemmelser i det pustet. Og i de små lommene der sånn, jo mer tilstedeværende du er med de, i de små sånn sanseinntrykkene du har da, som føles litt godt, bortsett fra den vondtingen i ryggen og greien du har i nakken, ikke sant? Det er lett å fokusere på det vonde, men så begynner du å legge merke til de behagelige delene, og så blir du flinkere til å konsentrere deg og lytte, og så begynner de å bli større. Så alt du på en måte forstørrelsesklasse av konsentrasjonen din, det begynner å blåse opp alt du legger merke til. Så hvis du da legger merke til noe som er bare litt behagelig i kroppen, så kan det plutselig bli veldig stort. Akkurat som den lille følelsen som var der inne, som plutselig ble en stor verden, og så, sant? Og så kan sinnet ditt begynne å gå, spille, hva skal jeg si, på lag med det du opplever her inne. Så hvis du opplever noe som er godt, eller noe som er vondt, så begynner det kanskje å komme opp bilder av godt og vondt i hodet ditt. Så det ligger så mye inn i kroppen som vi kanskje ikke har utforsket enda, og vi tar kanskje det igjen førsteinntrykket for god fisk da. Jeg har vondt i ryggen. Ok, men hva er det som er i den vondten da? Begynner du å utforske den skikkelig og bevege deg inn i den vondten, litt rundt den, prøve å løsne på den, så plutselig var den vondten en holdning som var etter hvert veldig deilig å slippe. Så det er veldig deilig å holde fast når man etter hvert kan slippe opp. Men da igjen, det er også det som jeg føler er årsaken til at jeg er så glad i yoga, fysisk yoga. Bruke kroppen og pusten for å åpne opp det som holdes fast, det som stagnerer. Ja. Ja, kan ikke du fortelle litt, for det heter jo ikke fysisk yoga. Nei, så jeg vil heller kalle det da pust og bevegelse da. Ja. Så når du puster dypt, dype repetitive pust, så på et sånn fysiologisk plan så begynner du å bevege diafragma, pustemuskelen, massere ryggmusklene ved å puste bare bedre, som gjør at du får mer sirkulasjon i kroppen av oksygen, og spinalvæske, lymfevæske, blodsirkulasjon og så videre. Det gjør også at kroppen begynner å åpne seg opp mer, og det får ofte med dype, lange pust, en mer balanse i nervesystemet ditt. Når du begynner å bevege kroppen, åpne opp ledd, muskler, og så er det generelt velvære da, som du begynner å føle mer av i kroppen. Som altså jeg tror de fleste har lagt merke til det, en dag på sofaen, eller en dag sittende mye på stol, det reiser seg opp og får vondt i ryggen av å stagnere så mye. Så det å bare frigjøre kroppen og fra spenning, akkumulert spenning, og jobbe med mange gode dype pust i løpet av dagen, kan jo gjøre underverker også for det mentale da. Jeg hadde en opplevelse en gang hvor jeg tror det var mange år siden, jeg husker ikke når eller hvor, jeg bare husker opplevelsen at jeg lå på sengen, jeg vet ikke om det var morgen eller kveld, og så plutselig fikk jeg, altså apropos velvære, en sånn enorm følelse av velvære i kroppen, som jeg aldri senere har følt. Og det var bare som at det var så godt å være i kroppen, at jeg kom inn i en sånn magisk stemning hvor jeg bare kjente hver del av kroppen min, og at jeg rommet hver del av kroppen min. Og jeg tror faktisk, når jeg tenker på det, fordi jeg tenkte, kan jeg gjenskape denne følelsen? Men jeg har aldri klart å gjenskape den. Og jeg tror det var en eller annen bliss jeg fikk, og det har jeg fått flere ganger i livet, noen sånne små mystiske opplevelser av, åja, sånn kan det også føles. Så jeg tror kanskje det du beskriver er kanskje noe lignende som jeg da hadde, var veldig heldig å bare oppleve uten å praktisere noe som helst. Det bare skjedde. Og
det har jeg også lært på min reise, at du kan ha sånne mystiske opplevelser på to måter. Enten gjennom grace, at det bare skjer, eller gjennom praksis, praksis, praksis. Ja, veldig enig. Akkurat det du beskriver der også, at det kan plutselig komme noe over deg som, og jeg tror vi alle har opplevd det på en eller annen gang i livet, enten det har vært forelskelse eller et øyeblikk i en solnedgang, eller det har vært noen sånne ting hvor vi kjenner faktisk hva potensialet vårt har å bringe frem, da. Hva som er mulig for oss. Og jeg tror det er en liten sånn, jeg liker å se på det som en sånn sukkerbit til deg, som bare sånn, hei, se her, vil du vite hva du kan komme inn i? Og så er det da, hvor mye vil du inn i bliss, hvor mye vil du inn i velvære? Hva skal til egentlig for at det velvære skal bli så stort og så deilig som mulig, da? Og så begynner du å lete litt. Yoga eller spiritualitet eller meditasjon eller... Ja. Ja. Og apropos det, kan ikke du dele, hvor er du nå i livet? Hva gjør du? Hva er ditt virke? Og hvordan ser du på livet ditt nå? For vi snakket litt om i begynnelsen at du kjenner at du har noen mål med livet ditt. Så jeg har blitt pappa. Gratulerer. Takk. Ja, så det er jo det å være pappa som er veldig stort. Det på en måte oppfyller veldig mye av det jeg har praktisert før jeg ble far. Så er det veldig mye av det å være far på den måten jeg ønsker å være far på, som gjør at jeg egentlig føler jeg har forberedt meg i 10-12 år med yogapraksisen til å bli en god pappa. Så det å være en god far er på en måte det store nå, å ta vare på noen som skal ta vare på verden etter meg. Så det skjer i livet mitt. Og så underviser jeg fremdeles yoga. Det er det som er mitt store yrke, eller det er min driv da, i livet. Å kunne hjelpe mennesker å ha det godt i kroppen sin, og kunne ha det godt i sinnet sitt, det er på en måte drivet mitt i livet. Og det motiverer meg fremdeles. Det føles godt fremdeles hver dag. Så fint. Det er veldig spennende å snakke med deg, og jeg føler at vi har mer å snakke om i en annen anledning. Men jeg vet at du skal haste videre til et nytt intervju. Jeg har noen spørsmål som jeg stiller alle gjestene mine, og vi har vært inne på det litt, men jeg skal spørre deg sånn direkte. Hva er selvkjærlighet for deg? Selvkjærlighet for meg er det norske ordet kos er veldig fint. Så hvis jeg koser meg, hvis jeg føler meg trygg, ta hånd om meg selv så jeg føler meg trygg, er veldig viktig for selvkjærlighet. For uten trygghet så er det ikke noe rom for hvile eller vekst, for cellene eller for sinnet mitt. Så jeg trenger trygghet for å kunne føle meg elsket, og også for å kunne gjøre gode ting rundt meg fra et godt sted, så trenger jeg trygghet. Så jeg tror kanskje det viktigste som fundamentet for selvkjærlighet er å føle meg trygg. Og det kan jeg gjøre bare ved å passe på at jeg setter grenser for meg selv, og ta hånd om meg selv, og ta hånd om de som er viktige rundt meg. Og hva er glede og lykke for deg? Glede og lykke for meg er kos med datteren min. Det er god tid med familie. Det er de gangene hvor jeg igjen kjenner og husker hvor deilig det er å tenke på velvære for andre, og ønske vel for andre. Det er veldig deilig for meg. Så fint. Det tror jeg aldri noen har svart når jeg har spurt, faktisk. Det var veldig fint. Og hva er den dypere meningen med livet fra ditt perspektiv? Fra mitt perspektiv så er den dypere meningen med livet er å lære å finne den største gleden i seg selv av å kunne spre den rundt seg. At den syklusen går som en oppoverspiral. Mer ta hånd om dette, så jeg kan gi mer utover, så det fortsetter og fortsetter i all evighet med mer og mer skjønnhet, mer og mer gavmildhet, kjærlighet, gjestfrihet.
Hvis folk nå er inspirerte av dette og vil lære mer av deg, jobbe med deg eller ta kontakt med deg, hvordan kan de finne deg? De kan finne meg på Nesodden. Kan komme og banke på døra mi. Nei, jeg underviser jo i SATS på noen yogastudier der, og så er jeg jo på forskjellige sånn yogaarrangementer. Ellers er det bare å sende meg en melding på sosiale medier. Det er også helt innafor. Så har jeg også et lite hjemmestudio hjemme, hvor jeg kan ha liksom private ting, og hvis folk vil gjøre noe arbeid sånn sett, eller lære, så er det også rom for det. Men mange av de som har på en måte praktisert med meg, de kommer på yogatimene mine i SATS da. På Nesodden, eller? Nei, på Majorstua og på Aker Brygge. Takk for at du kom hit i dag, og takk for det fine arbeidet du gjør. Veldig inspirerende. Takk, Annike. Tusen takk som hadde meg her. Det er kjempefint å være her, og så kult at vi kan treffes igjen. Jeg vet ikke hvor mange år siden sist gang du var hjemme i I kjelleren hos deg. I kjelleren. Og hang med storesøsteren din. Ja. Fint å treffes her igjen nå. Ja, jeg tenkte tiden var, eller jeg tenkte ikke, men tiden var inne. Ja. Og sånn er det. Sånn er det. Ja. Takk.